God morgon. Good morning. Egentlig er det litt sent på dagen. Ja, det er 6 når jeg kom. Kanskje 7 når jeg opplaster denne videoen. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke når jeg opplaster det. Hva er det egentlig en koffebar kan gjøre? Gi meg penger, da. Wow, so much. Så de var penger? Ja. Vi har kjørt mot andre motstander i verden. 6 minutter, da. Han tog alltid dinosvær. Jeg har ganske mye plass her i mitt liv. Hatch. Ja, greit. Jeg ikke noe god med å flyve i vesen. Det dessverre ikke noe. Evans, det noe challenge? Og så det han her. Complete battle stage 6. Da får jeg litt penger. Ja, vent. Han her, da får jeg. Skal vi gjøre mission? Battle stage 6. Åh, ja, det her sikkert det. Det var jammende vanskelig motstånd, til man bare har et par bytter. Ok, nå må jeg ta han her. Han her veldig vanskelig. Jeg går snart tom for roller i tillegg. Ok. Nå det en ting jeg må gjøre. Får jeg han her i høyre level? Ja, det gjør jeg. Men det ikke han jeg må oppgradere. Ikke den heller. Hva det Tobias gjorde nå? Han til noen drept meg. Heldigvis gjorde han ikke noe. Ok. Hvor den vanndinosauren jeg har? Jeg har jo en vanndinosaur, har jeg ikke? Akvadinosaur? Akvadinosaur, ok. Det de som lever i havet, vet jeg. Har ikke jeg... Sør. Nei, jeg hadde den ikke. Jeg døde av en plantetriper når jeg hadde en kjøttetriper. Det er mulig. Nei, jeg hadde ikke noe. Det er alle fordeler. Vi var jo i en bokkast, alle fordeler. Greit, vi må prøve denne kampen her igjen. Water. Og så det småteste. Altså, må det her hele tiden. Når jeg slåss om en vannkamp, hvorfor er det bare kjøtteter i dag jeg kjemper mot? Fordi... Ok. Kjøtteter. Håper ikke han der tar et angrep på meg. Jo, han gjorde det. Jeg tror han dreper meg. Nei, han er ikke det. Har du jeg skulle ta 3 angrepp, så jeg hadde tatt han ut. Det er veldig kult, jeg har gitt noen på Severus. Ja, jeg har gitt noen på Severus. Goodbye. Sånn, da har jeg en dinosaur ute. Men det var den enkleste. Jeg kan trykke på den. Jeg kan trykke på den. Det skjer noe etter hvert. Ja, men det har ikke jeg tid til å se på. Ok. Nå det 19 mot 15. Dårlig gjort, da. Har du på hånden din? Ja, jeg har rekorder nå, ja. Nei, han kommer til å drepe meg nå. Det er det han gjorde forrige gang også, at han bare tok... Nei, han tok masse bonus på starten også. Nei, han fikk han 2 bonus en gang. Vet ikke. Hvor du har 2 bonus? Vet ikke. Sjekk rekordene da. Jeg har på video. Og så ja, jeg tok en din sør. Nå er det mot han her da. Det er 11 mot 19. Det er det jeg synes er så dårlig. Han tar 4 angrepp, han kommer til å dø. Ta meg med en gang. Ja. Nå var det mer farger da. Sorry, I don't made it. Ja, aquakampen. Må jeg vente litt mer. Aquakampen? Vet du hva? Jeg har aquadinosaur. Sånn som lever i sjøen? Ja. Her den. Ja. Åh, du har den. Jeg ser meg bare til stedet. Min heter
Right. Jeg kan dessverre ikke egentlig ta de greiene enda. Jeg må få litt høyere level på de seriene mine. Det er litt skummelt. Ja. Hva om vi sier ha det bra? Ja, ha det.